akkurat kommer det, så snur jenta godt foran meg, så at ikke jenta... For det som er hvorfor, jeg synes at det er godt nok å gå bakover i, da. Nå, der. Er at når jenta står bak deg sånn her, så styrer du, altså du må dytte av bakover, på en måte. Det er veldig mye ubalanse i det som jente. Og fordi at gutta har mye mindre dreiepunkt. De står på ett sted og dreier, det gjør ikke jenta. Hun går i yttering. Så det blir fort veldig sånn, mens når vi står her, og jeg drar deg der, da kan vi liksom... Og da har vi mye likere segesirkel. Så det er tryggere som jente å gå bakover i det taket enn noen av de andre. For veldig mange av de andre takene hvor du velger for jenta bakover, så står han bak deg. I kind of said that.